Og I det er at tåsa om resterna av, eller 17 helt av kapittel 12 i Johannes evangelium. Eller jeg tåsa senast om 23 de første versene i kapitlen. Og nå tar jeg som sagt resterna, og det fra vers 24 til 30. Jeg kan helt stort greie fra hvert de første 23 versene var om, eller som vi tog seg om senast. Det var jo om det at Jesus var sammen med Martha og Maria og Lazarus, og så til bors ved honom, og at Maria hon salva I føtterne av Jesus, og torskade vi har I synen, og I Betania, her som de bo. Og så var det hendingen om at Jesus røy inn I Jerusalem, og det ble røkt hos Anna, son og Davids, til hans herre. Og så til tredje hendingen ut av 23 versen, og til at nekker grikkar kom til Filip, og en av lærersveinen, og sier vi han, og så vi han at tar feien vil til suttje Jesus. Vi tar til feien vil jeg se Jesus, søtter. Og Filip får så til Andreas, og tar bare for til Jesus, søtter etter vi han. Det var så å si at de 23 versene, og eller det første 22 kunne vi si, og I vers 23 stender at Jesus være I tøymon. Vi vet ikke, eller får ikke vite her, hva det var, hese grikkene vilt og annet enn suttjan, men tar her var sånn, det tåsa vi han og spørste han om okkurs, som ikke stender her, men vi suttja hva Jesus være I. Og til stender vers 23, og til som vi enda vi senast, her det stod at Jesus være I tøymon, tøymen kommen at menneskesåneren skal være dyrmettor. Det var det første som han sier, og jeg tror ikke at det var svære på at det var svære til disse grikkene, og kanskje annars de som så på en rundt om her, kanskje lærersvennerne og noen andre, og de har først og fremst hørt han sier dette, og vi kunne huske oss til at det ikke er grikkene, at de ikke har skilt meningen av vi her sånn at Jesus taler om at han skulle være dyrmettor. Mulig å ha at de huske at det funnet år, dyrmettor, og hva merker til at dyrter gjørter? Man ikke merker til at nå fer han å bliva konkurren som taler om, og at han får gjøre enda ødelen til romverske ivervalten som var ivdømmen, og han får takke maktene og bliva konkur. Kanskje ha at de huske til en stor mulighet for tog, til å få sånn at jeg ikke vite, men I ødelen føren at stein for at det var til, så var det noe helt annet som Jesus sier, og til å lese vi I vers 24, her han sier på en tatt nå, og her vil byrja I det, han sier, sannelig, sier tikkun, fettler ikke kveitekottene og gjørene og døyr. Vi best et øyne kottene, men døyr til, ber til nekvan avvøkst. Jeg vet ikke om tar på en av veien skilt og hva det måtte vite for å ta som kveitekottene som har lettjast og gjørene og dødja for at jeg skal kunne bære nekvan avvøkst. Det var et helt vanligt døme som tar kjent fra det daglige løvene her I Israel, og som lett å skilja. Men om det skilt og at han tog seg om seg sjølvan, en annen spurninger. Det som Jesus sier til det, at av samme hatt, som kotten må dødja og gjørende for å kunne bære avvøkst, så må Jesus øysene dødja, skulle han kunne gjøre liv til andre mennesker, evet liv til andre mennesker, at det kunne komme avvekster på så urtøy som han ville være, at han ville gjøre enda, eller gjøre bøt for syndene, og så løs at mennesker kunne bli frelst, og at han kunne få avvekst. Vi øren åren, tar så vant av kanskje til at Jesus hentet til en skulle gjøres konkurs, så sier vi tar, kommet til gjerrer, vi øynen endamalet, og til at
dodja. Og kanskje kunne han lagt at seg og ta glede meg til at han hatt at jeg kan gjøres konkur og setast og ha sete. Jeg kommer også om et vers som stender i Hebreerbrevnen, kapittel 12, nok kjent vers, her til andre vers, Hebreerbrev 12:2, her det stender om at her har egene vendt av Jesus, opphavsmann og fullkomere troarennar, og så stender det her, som fire gledene og i fire håndola, tålen løy av krosset, og leie ønske og i vannærene, og sider nå vi høyre så jo ha seg til skods. Hettar visste Jesus, at hetta var ræfyljan, og høyast at vi øysene vita at han heter motsatt kjenslene som vi fra suttja, så var det en glede til å huske om her, at han skulle for å få avvokst av to gjer som han skulle færre av gjerra. Og han sier, vet du, dodge ikke, så verer han ikke lov. Så leser vi kan lese vers 25 og 26. Her stender såleis, «Tann I elskar livsutt, misser til, men tann I hetar livsutt I hesen heime skal heva til, og heva av et liv. Vil nekkar tjena mer, han fylgjer mer, og her som skal øysen tjener mun vera, og nekkar tjener mer, han skal fægeren æra.» Ta Jesus hev tåsa om deia syn, venter han seg bøgnløys til torra, så standar rundan om han, og talar om torra personliga liv, og samstundes gjør han det til okkon ødel som høyre hettar. Og han sier at her, tann og elskar liv så ut misser det, og det merker at tann som setter hetta livet, som han lever av hjørne fram til evige, og best lever for hesen livet. Lever så løs at alltid hesen livet mer områdende enn at hukse om salene og hennere velferd. En slykker han heter livsøyt, så det sier Jesus, og misser til tøy. Og det merker at han fer ikke et evigt liv, at han misser til. Han fer ikke et evigt liv, og at heta livsøyt merker at seta karløykan til Kristus, det vil si at komme å kjenne han som sin personlige frelsere, at gjeva livsøyt til hansara, eller at han råa i livsøynen, fram til at heva det godt, og i hesson livet, og best at røtja ekno og ahua mål søyne. Tøy sier Jesus, det så grøyt her, tann og hetar livsøyt i hesson livet, eller i hesson heime, skal heva til, og heva evigt liv. Og så sier han etter som jeg les, vers 26, vil nekkar tjena mer, han fylgjer mer, og her som skal øysen tjenare moin vera, om nekkar tjener mer, han skal feiren æra. Tann og vil tjena herranon, må fylgja og i fødasporen hansara. Det merker at han må leta sin ekna vilja færa, og letja seg under vilja Jesus her. Her som sier Jesus, her som Spurningeren kan så være til okkon i det, hver Jesus og i okkara løyve, hver Jesus og i tøyne løyve, etla hver vil Jesus heva til å være, etla hver vil Jesus heva til å gjøre, til og med å gjøre og i det. Her som han hever en vilja og en ve, for øyn og kvann som tror han, og øyn og kvør som tror han, en tjener. Spurningeren er en gauer og tryggvår tjenere, etla kvosso. Og så sier han, om nekkar tjener mer, han skal feiren æra. Det ometliga underfullt lyfte, som Jesus kommer vi her. Feiren skal æra, feiren skal gjeva, han skal æra en slukan person. Han skal gjeva, vi kunne teka døme vi, at han skal gjeva honom et høyersmerke for tryggva tjenestå. Det godt å hovedkjende jeg suttje det her, at mennesker får høyersmerke for tryggva tjenestå, man kan skal være i en samme arbeidsplass i 40 år, eller et eller annet, og så får man høyersmerke og teire glede, som selvsagt, og som godt, men hvordan mengan bedre
være til å få til i himmelen fra færen, ta i vid og tryggver tjenere hansara. Så skal jeg lese vers 26 og 28. Og her stender, «Nå Salmoen og engest, og hva skal jeg sia? Fæger, frels meg fra hæson tøyma, tå til just tøyer komen, til henta tøyma, fæger, dyr med navntøyt, takk om rødt av himmelen, jeg bæg heve dyr med te, og skal atter dyr med te.» Jeg nevnte dette, Janne, at vi leser i Hebreabrevet om at han gleddes, og han gleddes iver etter at suttje framme møter, at skulle kunne få avvokst av deia søgnen. Men vi suttje øysen i etter, midt i øtlun, medan han taler om å fylja seg og tjene seg, så venter han seg til fægersøgn og i himmelen, og i nær bøen, eller og i nær tale, kunne vi si, til fægersøgn i himmelen. Og men først sier han etter, «Nå Salmoen i engest». Og hva skal jeg sia? «Nå Salmoen og i engest». Ikke menneska hever etla fer nekran tøy a kunna seta seg inn i hva hetta merker. Jesus, skaparen, løyve, ljøse, han i engest. Jeg tror ikke å si hva henta kjenslan Vi vita at vi, og les om det, at i evangelien, at han var i deg engest, og i Getsemane, og svarte hans vær som blåstråpar. Men her, en hendingen her, hentan dagen, ganske øyn, der fram undan, her åpenberer Jesus fyrir okkon, mitt medan han talar til folket, og øysene medan folk rundt han kom av i søgnen spurningen og møyningen, og han gjør seg stunder å svære og tåse av et hei, så leser vi dette at salhansara i engest, og han spyr, og venter seg til feiren og sier, og hva skal jeg sia? Feir, frels meg fra hæson tøyma, ans etter, da stender spurningartesen atna, herre, skal jeg sia til? Skal jeg sia frels meg fra hæson tøyma? Det det som jeg kan løye med å sia, spyr han. Nei, og tøy sier han, tau, det just tøy kommen, til henta tøyma. Og en underfull frelsare, som var kommet her nye i hjørnet, han visste det, han alltid vidt det, fra opphavet, at dette var det som var kommet til. Og han har sagt, atter og atter, som vi øyne har vurs da, middelandet her i Johannes evangelium og ærestjerne, tøymemoen ikke kommen enn. Men nu var han kommen til henta tøyman. Nu var det kommet, han skulle færa ut av loja og krossen. Han visste at skulle lov være til ånder, måtte kveitekottene leggast og gjøre, så måtte han dødja. Og tøy det han sier i vers 28, «Fæger dyr mitt navntøyt». Så leser vi dette, «Takk om rødt av himmelen, jeg ber jeg ha dyr mitt og skal aktor dyr mitt til». Hvert just ligger i hesen her at dyr mitt kanskje ikke så lagt at fæta. Det som Jesus sier vi fæger i himmelen, fæger, gjør nå vi med som du vilt, og som best. Den djupa møyningen helst, kanskje hendan her, at gjør nå så løs vi med at liv kan komme ur møynen deia, at mennesker kunne få etgang til himmelen, og være sammen vi okkon i atlar ever, og to kanst bliva erdur av tannhått og i fæger i himmelen. Og vi sier at her halde at det ometelig underfotla linte Jesus menneska Jesus som var kommet i nyer. Han som, og jeg halde vi kunne si at han var på henta måten, som Paulus sier det øyla vel og i øyna sønne brøven til Filippi-brøven, kapittel 2 og vers 8, tar han sier så løys om Jesus, Paulus, Filippi 2:8, og tar han var stigen fram som menneske, sette han seg sjølvan lagt, så han var løyen til deian, ja, kross deian. Og så kommer dette her vers 28, tak etter Johannes 12,
ta kom rødda himmelen, bæg i hav og dyrmett her, og skal aktor dyrmett her. Han hei dyrmetta, og skulle aktor dyrmett her. Vi at Jesus hei vært villigur til å fære ur himmelen, komme her nyer, være føtter, genge tjøkken heimen, omboa feiren så vel, som han har gjort i årene han tjekker nere, og så han være villigur å fære til krossen, og å fære inn i deian, så hei han bæge dyrmett, og før aktor at dyrmetta navngods, og i himmelen, gjøre til størst. Låt oss så lese vers 22 til 32. Sten så løys, falt jo i stå her og hørte til, sier ta, at det var tåran og Jack. Annars at det var angel og tala til hans herre. Ta svære Jesus, ikke for mine skuld kom rødt, men for tikkere skuld. Nu gonger dømer iver hent og heim, nu skal høvdingen iver hessen heime være kastet over ut, og ta i ever litt opp, fra hjørne skal jeg dreie ødel til moin. Gosse godsrødt hever ljaua fire falskjennom få vi ikke vita annet enn det som falskje rundt om her søtte og helt å ta vera. At det var, som søtte det var tåran som Jack, og andre oppfattet det som nekka even naturlig, som en angel som de hørte. Og det var even naturlig, men det var ikke en angel, det var først tåran eller en angel, det var sjølvor god som tala i vi sånsøyen her nere i hjørnet. Ta gjør det han omkedøy. Vi leser om det tver æraferner i evangelien om at man hørte at Jesus hørte en rødt av himmelen. Og først og fyrna til her, ta han ble døpter, ta sier Jesus, eller hørte han en rødt fra himmelen, og øsne til fyrner, han var av fjallen sammen med 3 lærersveinen, og ombrøytest, og ta kom øsne rødt av himmelen. Og så øsne her, hese 3 fyrner, var at det god let rødtsøyne høyrast ur himmelen, men ikke helt at det var tåran eller en angel, men det var god. Og så leser vi det vers 3 her, at ta svære Jesus, ikke for mine skuld kom det rødt, men for tikkere skuld. Det var sånn til at Jesus, han visste alt, og det var ikke for hans skuld det skulle høre til her, men det var et tekjen til tørre ångsvekkene. For tørre skuld. Vers 1-3, nu gonger dømer iver hentan heim, nu skal høvdingen iver hesen heim være kastet over utle og så vidt. Dømeren som skulle komme iver hentan heim, var, og i rønt og være at Jesus tok dømen av seg, og de som han tog seg om, før i hesen kapitlen, vil jeg fylke hånden, skulle ikke komme til den endelige dømen, men og et ævet lov, men med en ødelteg, og i vreka Kristus, som han også tar seg om, og i hesen høpe og i sammenheng, de og heimeren, som dømeren skal komme iver. Dømeren kommet iver hentan heim. Og når brøyere mening dette jo også til at til endan, så skal en dømer komme iver atlanten heim, og God skal skapa nødjar himlar og nødjar jør som det stender, det som vi ikke skulle komme inn på i det, men det ligger et ekkelig av viffemter sannleikar og i hesen som Jesus sier. Og ta han så sier dette her i hesen versen, nu skal høvdingen iver hesen heime være kastet ut, ta mener han vi Satan, sjølvan, som helt at han har vunnet henda dagen da Jesus ble dripen av krossen, men som vil miste alt valdsut ta Jesus av krossen kunne råpa, det fullgjørst, og 3 dagen rysa fra deion, og såleis brauta deians velde, og Satan miste valdsut, og han hever det bare så langt som god løyver honom at heva til. Og Jesus døye, og han røys opp etter, og mennesker vil frelst, og det var ikke det som Satan yngste. Han yngste at heva han få han nyretter av krossen, for just det ikke skulle hente som hente. Men det hente, og det kunne vi prysa gode fire, at Jesus Kristus var villig å fære denne her tungeløyene ut av Golgata kross. Og han sier det så løs i vers 32, som vi vil les, at da jeg vil lete opp fra hjørnet, skal jeg dreie ødel til moen. At jeg vil lese før, at han vil lytte opp, så mest heter at han vil lytte opp fra hjørnet, han ble krossfester,
Og så leser vi at det skal dreie øtlemoen. Det imiskar meningar eller utleggingar kanskje som hva Jesus sier her, men de fleste som halda til, eller legger det så ut, men at han skal dreie øtle til søyn, ta verda, men som det stender i åpenberingene, at mennesker av øtlun, tjauun, attun, falkun og tungomalen skulle bli frelst og komme hjem i himmelen. Men det kan også litt ta ut som stender i Filippebrevn, vi har i Filippebrevn kapitel 2 i Johanne, jeg leser 2 andre vers 9 og 20, her det stender så løs, «Tui hever god eisen sett han ekkelig høyt, og givi honom navnet som iver øtlån navnet fire at i navnet Jesus hverst knæ skal bodja seg, torra som i himmelig torra som hjørni og torra som under hjørni og eisen vers 11, og hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus Herre, gode feir tildord. Det vil si at han drever ødel søyn, ødel skulle bodja knæ fri honom, og søyane teker han tei tilsøyn som hava tro, og kasta tei bostor som ikkje hava tro. Det bådskaper bibeln. Så leser vi vers 3 og 3, hvor det stender, «Hetta sier han for jeg pøyke av hva deia han skulle dødja». Som langt han nevnt, han skulle, som han nevnte, at jeg var litt opp, og her stendte det, så i vers 3 til det, at han pøyker av hva deia han skulle dødja. Han visste alt framan undan, og han sier det mengan, han visste om pøynene, om bardean som han skulle gjøre noen, og ei mykingene som han også skulle fære i gjøre noen. Men han visste det, og han sa fram i møtet det. Vers 4 og 3, «Ta svære i falt honom, vid av hørst ur lovene, at Kristus verur og i atlar æver, hvordan kan du ta sia at menneskesåneren skal være litt opp? Hvor hesen menneskesåner? Hetta svære i falt honom. Ja, jeg vet ikke hva det var for folk, men det var det så måte, trykker vi som helt naturligt å halta, og som det ser ut i sammenhengen og i evangelion, det var jøda folket, hetta blinda folk som ikke ville trykke på at det var Messias som var kommet her nyer, og det så sier det her at ta Sverige folk videre var hørst ur lovene at Kristus var i allar æver. Ta minnes da vi gamla testamentet og i sin holdt som vi kallar for loven, og det var pura rett som det søtt. Gamla testamentet hei sagt Taimon at Kristus skulle være i allar æver, og at han skulle være konkur, her var herradøme, at det var han som får at råa. Og til nekvers og i gamla testamentet som underbygde og hendan her sannløykan som det kommer vi her. Vi kunne dømes teka 8 eller 2 vers som standa i Esaias kapitel 9. Her leser vi det i Esaias 9 vers 6-6. «Tøy badner født okkon, sånere given okkon, og øksel hansere skal herravelde kvila. Han øyter underfotler, rådgjøvare, veldgjør god, avgjør feir, frier høvdinge. Så stender vers 6, størst verur herradøme, enda leiser frieren, iver Hasad og Davids, og iver rujtje hansara. Til skal være stia og hilti oppe ved ratte og rattvise, fra nu og til avgjør tøyer. Olvare herrans gods her skærarna skal gjøre hettar. Let meg også lese 2 andre vers, som underbygget her, vi kunne lese nekv, det er i Daniels bok, kapitel 6. Her stender i vers 13-14. Framvegis fikk jeg i noktarsjøvnen munnen av suttja, sier Daniel, gos i øyn, som lyktest menneska sine kom av skutjon himmelsins. Han får ivet til hine gammal vær, og var løttur fram fyrir han. Og honom var givet vald, høyur og rujtje, allar tjauer og atter, og all tungomal skulle tjene honom. Vald hansar evet vald, som aldri gonger til gruntar, og rujtje hansar rujtje, som ikkje vil lagt i øye. Men det som heser jødar henda dagen, så lagt iver,
og ikke vil du suttja og tryggva. Det er gamla testamentet tåsar lyga negv om ein Messias som skulle komme her nyer av hjørna og dodja her nere, og det kjentaste steget helst Isaias 3:3, let meg til lesa 2 vers her, jeg kan lesa vers 5 og 6, i Isaias 3:3, her stendur, men han var skjerdur fyrir brot okkara, såra og fyrir miskjur okkara, straffen var løgt av han, så vi skulle hava fri, og vi svaren hansara vid grøtt. Han var ytla vifæren, og han ber til stytlor. Han let ikkje opp munnen, som lamp over løyta sted over a dripe, og som seier og teger, ta et og røyta han. Han let ikkje opp munnen. Hetta var øysene om Jesus, som var kommet nyer, Messias, som skulle færa ut av krossen av dødja, og tar vil du bæra suttje hettar, og vil det heva han av blua kong, og ikkje færa ut av krossen av dødja. Men han gjør det til som han var kjentur til. Og til merker hettar at tøyr vil du, som så mange øysene og det, leipa krossen om. La meg så lese vers 35 og 36. Her sendur, Jesus sier vitt deg, «Lytla stund at treat ljøse tjatikon, genge medan tid heva ljøse, så myskre kjemmer ikke atikon, han som gonger i myskre, vet ikke hver han fer, tryggve al ljøse medan tid heva ljøse, så det kunne være bøten ljøsens. Hetta tala i Jesus, og så fører han av sted, og fjalte seg 4 tøymon. Jesus svarer ikke bøgnløs på spørning tørra i vers 4, men for bøgn til det her, at nevne om hettar, at øyna for hetta en enda. Lytla stund at treat ljøse tjatikon, sier han. Hettar øysene en bådskaper til menneske og idea. Og ta Jesus sier, genge medan tid heva ljøse, så genge og i hesson høpenon, det samme som vi leser i vers 36, til 17 versen som vi leser her, her han sier, tryggvi al ljøse, sier han. Genge medan tid heva ljøse, vers 52, tryggvi al ljøse. Jesus hever fyrr samanbore seg vi ljøs, som vi da var inne på, og sier etter, ljøs heimsins. Men øyna fyr vi liot, vi ljøsen som øysen kan samanberast vi det som vi det kallar for nøye tøyen. Øyna fyr kjem Jesus aktor, og omøvlet verur å komme til det evige ljøse, og å få til evige løyve. Ta kjemur hit evige myskre, og ønske møllage fyre å komme til ljøse. Og ta en så sier i vers 6, og tryggvi al ljøse medan tid heva ljøse, så tid kunne være bøten ljøsens, eller ljøsens, så tid kunne være bøten ljøsens. Så minner hette okken av at de som tryggva al ljøse, det vil si at de som være frelst, de være bøten ljøsens, det vil si bøten gods. Og så gjerne grøy Johannes fra, hesen her olvarskjema, hetta tala Jesus, og så får han av sted, og fjalte seg 4 tøymon, enten av 6:30. Han får av sted, og fjalte seg 4 tøymon. Hetta olvarsamt, hans allmenna tjenesta i middelen tørva lio, han fjalte seg, og en olvarsammer spurninger om at øyna for alt liot, øyna for tala Jesus for sørst og fyr. La meg så lese fra vers 6 til 4. Men til at han har gjort så mange tekjen for i egen tåra, troet de ikke av han. For at år Isaias profet skulle gange ut, det som han har sagt, Herre, hver troet du som han hørte av okkon, og for hverjon var armar herrans åpenbæraver. Tui kunde de ikke tryggva, tui Isaias hever oppatt sagt, han hever blinda egen tåra og gjørs hjärsta tåra harst, så de ikke skulle ikke suttja vi egenon og skilja vi hjertanon, og venda vi, så kunne grøtt teg. Hetta sier Isaias, tog han sa dord hansara, og tala om han. Gjørstone av hese menneskjon vår og hør.
Det sender at det to at han gjør så mange tekjen for egen torra, tro at de ikke av han, sier Johannes. Og årene i vers 38, 4 at år Esaias profet skulle genge ut til som han har sagt, merkja helt einfalt, at årene så standa i Esaias 3,8, hver troet tog vid hørte, og hverjon var armer herrens åpenberer, de gjengu ut hentan dagen, vekna til at de ikke vil trykva båskapen om Jesus, som Jesus ber. Og det som stender ut i versen om armor herrans. Armor i skriftene taler ofta om styrke. Og her vil tala om styrke og meie kraft Guds. Armor, styrke, kraft Guds ikke at ivast i hesum førnån, til som annars stender i Esaias 3,3. Henda styrken at god megnaie at senda så en egna son til gjerrer av dødja, at Messias, menneskesåneren, Jesus, megnaie hesa oppgave av færa og ideian, og henda styrke Guds vil best åpenbæra tøymon som tryggva av bådskapen om Jesus. Og så sier han etter her, «Tøy kunde ikke tryggva», i vers 34, «Tøy kunde ikke tryggva», tøy Esaias hever oppatt sagt, «Herren hever blinda eiutarra og gjørs hjertatarra harst», så det skulle ikke sutja vi eienon og skilja vi hjertanon og venda vi, så det kunne være grøtt. Så jeg kunne grøtt det i stedet. Og det her vil endre givet ur Esaias kapitel 6. Vi kunne lukka lese til versene i Esaias 6. Her det stender, vers 9-20. Ta sier han, til å si at God sier vi Esaias, som profet. Fær og sier vi etter folk, høyre og høyre, men fæti ikke, suttje og suttje, men skilje ikke, gjør hjersta harstu i som falskje, gjør øyre tåra dol, og eie tåra blind, så de suttje ikke vi eie noen, høyre ikke vi øyre noen, og skilje ikke vi hjersta noen, og vente ikke vi å være grøtt. Hette omøtelig alvarsamt, og eisen ekvelig kanskje torrførst å skilje at god byr han gjøre hjersta at mennesken hør, men hette skal skiljes at han, til dømes til som stender i første Mosebok, kapitel 6, om hette at Herren skal ikke til evige tøyer strøyast vi menneskene. Til en omøtelig alvarsamt sannløyke. Jeg kan også minne at det som stender i Rombraun kapitel 8, skal ikke komme inn på noe avvarst vers her, men det stender ikke minne en trutja ferie i Rombraun kapitel 8, at God gav teg opp, og til å være teg som helt og i sinton torra til å tale om her. Til å si at menneskene hert å se, og at enda let god teg bare hera seg. Han gjør det ikke for å få teg å lette være. Han herte gjørst å torra vi å lette være vi at heva noe avvarskan av deg. Her en bibelskor sannløyke som stender ofta i biblene. Begge gamla testamentet og Nye testamentet. Jeg kan tenke et annet døme ur purasta på sammanhengen, kan man säga, om Israels folk, som vi leser om i gamla testamentet. 8 vers skal jeg lese. Om Israels folk, det sender i 17 krønikebok, kapitel 36 og vers 16. Jeg skal ikke annars komme inn på at det men det talen også nek for seg selv. Her det sender så løs. Men de spotta og sende på Guds. Vannvirte år hansara, og hoa og profeter hansara. Så stender det her, inntil vrøye herrens møte falske hansara tog så til at ikke beit og i bøter. Det merker det her, at her var han ikke gjøre. Han let det bare opp, han gav det opp som det sender Rombraun. Men så leser vi det vers 2-4, at her, at tau var mennesker som tro av han, og eisen av raharen, men tar kjent oss ikke vidt til. Tog der øyta av oss farsierne, og vil du slippe fra at være korter ur synagogene. Tar elska og mer høyre fra mennesken enn høyre fra gode. Her stender at tar tro. Og det har vi også lyst om før at mennesker at tar tro, og allikevel sier jeg til at ta Jesus taler vi så tro tar ikke så som vi er nær sannar seg. Så det stender også her at tar kjent oss ikke vitta. Det sier dere at du ikke finner en sanna trygg av Jesus, og her som tar godtøk og han
som øyneste sanna frelsere, tar tog ikke støv, og vi får vite hvor, tar ett av oss, tar vil du ikke gjøre oss lærersvenner hans herre. Og så stender vers 44 og 45. Men Jesus røpte, «Tann og tror av meg, tror ikke av meg, men av han og sender meg». Vers 45, «Og tann og ser meg, ser han og sender meg». Hese i versene viser okkur så grøyt, enn øynafer hent han underfotla sannløygan, som det stender øysen ærestande at Jesus sier at han og feiren åkt. Tar øyn og samme personer. Trus du av annan, så trus du av hin, vi åkt. Komen, vers 6, komen som ljøs i heimen, fyrir at ånden som tror av meg skal være verande i myrskre. Og enn øynafer sier Jesus, hese underfotle år, komen. Og øynafer enn setter han seg fram som et ljøs, og ikke best akkurat ljøs, men som ljøs heimsins. For at ånden som tror, og han skal være verande i myrskre. Og vers 6, om anker høyrer årmøyne og legger seg til ikke av hjärsta, han dømer ikke Du ikke kommet døme heimen, men frelse heimen. Og enda øynefinner sier Jesus hettar at enda maler vi hans løyve, og at han kom til gjøre til å være frelse, og ikke å døme. Og vers 8-4, «Tann og vrekar med, og teker ikke vi åremøynen, hever tann og dømer han. Åre og i havtala skal døme han sørsta det». Her viser Jesus også at det som fer at døme et menneske sørsta det, det som vanliga vil kalla at døma det verur, gosso vid fåro vi årenon som Jesus talaje, og om vi tåko vid tøymon, etle ikkje. Og ja, til det som han sier i vers 8, ja, og teker ikkje vi åremoinon, etle ikkje, og vreka vid år hansara, så vreka vid øysne han. Og så skal jeg lese vers 24 og halvtrus. «Tøy, jeg har ikke tale av meg sjølven. Når feiren som sendte meg har givet meg på om det, som jeg skal sia, og det som jeg skal tale. Og jeg vet at på hans av et liv, det som jeg tøy tale jeg, så løy som feiren har sagt mer. Og vi kunne si at enda øyne for tale Jesus om det takta sambandet og samfellet som var mittel han og feiren og i himmelen, men han var her nere. Han levde og i luttne for feiersønnen, og øysene av tog øysene han et fullkomme fyredøme for okkon, for mennesker. Og så sier han her til senest i vers 12, «Jeg vet at på hans herre evet liv». Det var høvesbåskaperen tja Jesus, og det øysene båskaperen ut det, at bo hansara, tala hansara, og det som han gjør det, det evet liv. Det til evet liv. Han som teker i moder her som båskapet, her som bovun, han fer evet liv. Hette øysen til tøyn, og øynokvann som vil komme til Jesus. Vi skulle be sammen. Gå feir, vi takkar deg for at vi da kunne være atter her i Ektos i det. Takk for åretøyt. Takk for at jeg taler til okkara. Ta prøys og takkar deg for. Og vi takkar deg mest av ødelen for at du var så karlagsfotler, og at du ville komme her nye av hjørne av genga og er ferdig ut av krossen av dødja. Og som vi nå narskast tog i hendingen i feir, så takkar vi deg for at du hei maler fri eia, og du vil til fære så tungolai ut av Golgata kross. Da prøys og takkar vi deg for, letja øyngen kvann tog innar hentur som hever lusta og horste det av feir, og letja land og folk tog innar hentur og takka til her i Jesu navn. Amen. Så skal jeg røyna lese, jeg synes jo en sang etter i det, og i det halte jeg fra synes jeg hentet sangen som blir jeg så løys. God elskar jeg til fallen og ver, og i synd og miskjer deg, så dorst han henne frels og vann, og frukt av nøye bei. Jeg skal synge hentet sangen.
God elska je ta fall no ver og synd og misjer deg så dorst han henne frels og vann og frukt av nøye bei underfotle karløyge Guds karløyge til mun til deg og dom og Golgata han sendte sonen søn løyt og han og øye tøy ta mengt mer fora kan og tjøknon sar han salar bøt og fri vi trygg var han underfotle karløyge Guds karløyge til mun til deg og dom og Golgata han sendte sonen søn til tøyn katle glede sal tøy Gud skal djeva ter så vissa vån himmelen som varst du lång og her underfotle karløyge Guds karløyge til mun til deg og dom og Golgata han sendte sonen søn sier iver Satans måten frelste syndja kan tau måtle sjálv vi sier fa og i tjøknon han som vann underfotle karløyge Guds karløyge til mun til deg og dom og Golgata han sendte sonen søn